skyter den I dommeren. Kristiansen plukker opp, og så det 1-0 til gjestene Tommy Kristiansen. Han hilser opp til langsida I CC Amfi. Etter at han setter inn ledermålet. Ja, der fikk jo Tommy Kristiansen usett vanlig mye tid og korridor til å bare gå inn og spasere inn 1-0 til Stavanger. Kokman, Scheidel går ned. Ingen utvisning på den. Thoresen finner Bakke Olsen, som setter inn sin aller første scoring I Fjordkraftligaen. Og da eksploderer det I CC Amfi. Ja, det Mats Bakke Olsen som står plutselig helt alene med Henrik Holmberg. Ser vi Patrick Thoresen bremser opp her. Det tellefeil, og da gjør ikke Bakke Olsen noen feil og klinker inn 1-1 til stor jubel for hjemmepublikum I CC Amfi. Hjemme igjen I hvert fall, og I midtsona. Se her. Thoresen vinner igjen den, og finner Mats Bakke Olsen. Andre målet for kvelden, og for en kveld det for gutten. Ja, snakk om å score på de viktige tidspunktene for Mats Bakke Olsen. Og to på samme kveld, da. Men det klart, Thoresen gjenvinner den, og han har jo øyer I nakken. Oilers, Lefeif, må bare prøve å kaste den inn på kassa. Lykkes ikke med det, og får ikke noen avslutning heller, og da hjemmelaget som tar alle tre poengene, går altså på sitt første tap I ordinær tid.